de systemene vi lager i dag er altså, mer og mer komplekse. Systemet skal gjerne ikke sant, reagere og ta beslutning avhengig av omgivelsen den befinner seg i. Så hvilken informasjon trenger vi fange opp for å kunne ta den beslutningen? Og hva en god beslutning? Så det mye vanskeligere spørsmål som vi ønsker at datamaskinen skal hjelpe oss å besvare. Jeg kan ikke se for meg at vi greier så veldig bra uten informatikk. Det muliggjør mye ting som vi gjør i hverdagen, som vi egentlig ikke tenker over. Jeg helt avhengig av mobiltelefonen min, laptopen min og det infrastruktur rundt meg. Jeg tar T-bane, ikke sant? Det jo informasjonssystem overalt. Ja, jeg synes det dritkult. Det fine med informatikk er at du kan gjøre det meste, siden at så å si alle fagfelt trenger informatikere. 10 år fra nå så sitter vi nok i selvkjørende biler. Vi har leger som blir assistert av systemet for å gi oss bedre diagnoser. Massevis av industri som mer automatisert, så derfor er det noe som og fortsetter til å komme og være veldig ettertraktet. Jeg lærer også av kollegaene mine. Jeg lærer av studentene. De tenker jo helt annerledes enn meg. Så som informatikkfag ser jeg ikke grensen, men masse muligheter. Så det bare å sette i gang.